Fraser Elgran er en amerikansk type juletre. Den kommer fra området rundt Arizona og er det typiske amerikanske juletreet. Veldig mange av juletrærne som blir valgt ut til Det hvite hus av førstedamen har vært Fraser Elgran. Det er også Fraser Elgranen som er på en måte modellen for det perfekte amerikanske juletreet som vi for eksempel kan se i Donald-tegneseriene til jul. Så dette her er et tett tre med ganske korte nåler og som er strengt formklipt selvfølgelig for å få den amerikanske modellen.